Velkommen. Vi skal fortsette å se på enhetssirkelen og hvordan ulike vinkler kan ha samme trigonometriske verdi. Vi så tidligere at enhetssirkelen det er en sirkel med radius 1 som er plassert slik at sirkelens sentrum er sammenfallende med origo i dette koordinatsystemet. Så laget vi oss en linje fra origo og så ut til et punkt på denne sirkelen, som vi kalte for P. Og da sa vi at denne linja den utspenner en vinkel med den positive delen av x-aksen, og den vinkelen kalte vi da for V. Og vi kunne også si litt mer om koordinatene til dette punktet P. Vi har tenkt oss at denne linja, som har lengde 1, dannet en rett vinklet trekant med hosliggende katet og motstående katet. Og siden hypotenusen hadde lengde 1, så ble lengden av hosliggende katet bare kosinus til vinkelen V, og motstående katet ble sinus til vinkelen V, og P fikk da koordinatene kosinus V som første koordinat og sinus til V som andre koordinat. Vi skal nå tegne en ny linje, og den skal vi tegne på en slik måte at den går fra origo av sirkelen, eller sentrum her, og ut til et punkt Q. Og det punktet Q, det er plassert på en slik måte at det er like høyt oppe på y-aksen som punktet P. Så da får vi en linje som går noe slikt. Og så definerer vi da på samme måte at vinkelen mellom den blå linja og den positive y-aksen, det kaller vi da for vinkelen U. Og hva kan vi nå si om koordinatene til punktet Q? Jo, vi kan på samme måte som vi gjorde i stad tenke oss at vi har en rettvinklet trekant her, med hosliggende katet med lengde kosinus til u, og motstående katet med lengde sinus til u. Og det vi kan se her nå, er at sinus til u, altså lengden av denne kateten, motstående katet, her sånn, i den blå trekanten, den er jo det samme som den kateten til vinkelen V. Så her kan vi skrive at sinus til U, den er lik sinus til V. Men hvordan kan vi relatere U og V til hverandre? Hva kan vi si om det? Jo, vi ser at her har vi to linjer som ligger da symmetrisk om y-aksen. Det betyr at vinkelen mellom den blå linja og y-aksen er det samme som vinkelen mellom den sorte linja og y-aksen. Og det betyr også at det er 90 grader mellom aksene her. Det betyr at den vinkelen som vi finner igjen her, altså inni den blå trekanten, det må jo tilsvare V. Så her finner vi faktisk igjen vinkel V på den måten her. Og da ser vi at vinkel U pluss vinkel V, det danner jo da spennet fra den positive delen av x-aksen til den negative delen av x-aksen, altså 180 grader. Vi kan nå skrive at U pluss V, det er 180 grader. Og det betyr da at hvis vi snur litt om på det her, at vi kan skrive at U er lik 180 grader minus V. Og hvis vi setter det inn i uttrykket vi hadde her oppe, så har vi at sinus til u, så erstatter vi u med det som står her, sinus til 180 grader minus v, er lik sinus til v. Og da har vi faktisk to ulike vinkler med samme sinusverdi ut fra den definisjonen vi startet med når vi så på punktet P.